Noong ika-14 ng Desyembre taong 1911, ang Norwegian na si Roald Amundsen, isa sa pinakatanyag na explorer sa kasaysayan, ang naging unang explorer na nakarating sa South Pole. Nei, det stemmer stort sett. Hva har du på ditt? Vent litt, jeg kan få beskjed om det. Jeg kan se, så stemmer det. Ja. Ja, nei, men da sier vi det sånn. Kom, vi tar det.